Hjertelig velkommen til coverage av Bogey Boys. Vi er i Skien og runde 3 av Skien Open 2022. Sponsored by Clash Discs. Det har du rett i. I dag har vi et ganske fullpakka lead card. Vi starter med Peter Lunde, en av Norges beste discgolfere. Skien Frisbee Golf Club, Team Innova Norge, akkurat på 1000. Ja. Så har vi Anders Danielsen. Han er minus 8. Kvitsund discgolf, 9,87 rata. Og er forhåpentligvis klar. Morten Kristiansen her. Ligger minus 6. Spiller for Ekeberg Sendeplatklubb og Team A-Shop. Stemmer det. Vi har til slutt Marius Dydland, minus 1. 9,56 rata. Ekeberg Sendeplatklubb og Team Frisbee Sir. Når det er rett i her, ser vi leaderboardet med Chase Card også. Ser Olav André Brekke, også sånn lokal hjemmefavoritt. Ligger på en pluss 2, så han har vel ikke hatt helt den turneringen han håpte på. Ser også mange andre gode navn her, som kan fort vekk pushe opp på leaderboardet. Absolutt. Så det er ingenting som er avgjort her, når det gjelder plasseringer. Ser også utover den ikoniske gull 17-kurva. Eller ikonisk og ikonisk. Helt ærlig vet jeg hvor lenge det ville ha vært der. Nei, ikke heller. Jeg skal egentlig ikke si noe selv om det. Fin kurv. Her har vi hull 1. Det er 92 meter, par 3. En mando som du skal til høyre for. Og så skal du ganske langt inn til venstre. Så her er det vel egentlig to plays vi har blitt enige om. Ja. Det er en flip-up med en typ distance driver. Ja. Distance eller, er veldig normalt på det hullet her. Ja. Eller så kaster man noe overspilt med en skip. Ja. Ja, ganske flat release da. Så det spilte som et av de enklere hullene. Mye par, men ganske som mulig birdie. Ja. Det må sies. Peter her har med seg to destroyere vi antar, begge hullene. Ja, han kaster en ganske flippy destroyer, tror jeg. Belgien er en som ser veldig kul ut da. Ja, det er alltid et godt tegn. Det er et godt tegn, det er viktig. Mye heiser. Ikke noe veldig mye flip å snakke om. Men mini ace run der. Ja, jeg ga det et litt run der. Og ligger til en 8-9 på sirkelen. Ja. Skal ha mulighet for birdie der. Så har vi Anders Danielsen. Ligger bare ett kast bak. Ja, var vel Team Latitude 64 før. Ja, så kaster vel bare Trilogy. Men de har veldig mye bra de, så det er ikke uforståelig det. Det er ikke dumt. Ja, litt det samme som Peter. Litt mindre, litt lavere og litt mindre highs. Men ja, kaster jo ganske picture perfect. Man hadde ikke klart, eller jeg hadde i hvert fall ikke klart på det kastet der. Nei, det er nesten perfekt. Ja, ja. Morten her går fiber. Så det er mulig det også. Det måtte ikke være distance driver, men et veldig normal play er distance. Han går litt breit. Går litt løkk gjennom høyre siden der og får en fin skip. Det man gjør ofte det. Det er kort på sirkel. Det er kort gress her, eller jord. Så skip er veldig vanlig å få. Så har vi Marius Dydland. Han er en veldig forehand dominant spiller. Og kaster jo forehand på hullet her, som er ganske tricky. Det er et ganske så vanskelig kast, så imponerende. Hvis han får det her til, noe som vi sier det ser ut som han gjør, kaster jo en sidewinder da. Ja. Mye turn og glide, så holder veldig fint der. Veldig smooth release også. Ja, det er vanvittig bra for den. Morten her start med en veldig god putt. Ja, nydelig putt. Snakks over kanten der og ser lett ut for den der. Deilig start. Peter her, neste mann. Next to act.
Kom bare på engelsk ordet innimellom da. Det vet ikke hva som har skjedd. Ja, det er engelsk er fint det. Se for mye på Jomis. Ja, det er forbilder. Peter er bommer litt. Ja, det var ja, litt det er en bommer rett og slett. Ja. Marius har vel en det er på sirkel, litt fortere kanskje. Og sniker den oppi. Ja, det var ikke mye chains å høre der. Nei. Trengs ikke det. Nei. Peter her for par. Bommer kurv igjen, det... Ja, gjør det. Finner ikke helt ut av putten enda. Og så gjør han det igjen. Ja. Se at han bommer høyre, så det er en bomma han bare må finne ut av i løpet av runda. Ja. Fikser fint på det der. Ja, minner meg litt om sukkervannen fra i fjor. Håper han snur det. Anders her skal han ganske greip ut. Ja, parkert for birdie. Nydelig kast. Hull 2. Par 3, 102 meter, har et gap her som du må ut av først. For du så har da, det er mye OB, eller altså det er OB høyre og lang. Og så har du da OB'en følger og møtes da, så det er OB bak kurve også. Du har en sånn OB-øy midt i her, som du gjerne vil klarere, men den kommer ofte inn i spill. Ja. Men den burly her, er innenfor rekkevidde, det er mye bra forehands på det, Karl Erl. Ja, det er det. Det er... man kan selvfølgelig kaste backhand nå, men ut fra denne OB-øya og hvordan hullet er formet, så er det veldig vanlig å kaste forehand. Anders her kaster ganske akkurat som du vil egentlig. Han kaster den breit nok. Nok heis og egentlig veldig pent. Ja, legger seg cirka på sirkelen. Ja. Morten han har vel sagt selv at han ikke har forehand. Det var for det han sa til meg sist, men kaster du noe forehand her da, 102 meter? Ja. Ser litt tidlig ut. Litt tidlig, men han lander god. Ja, den er fint den. Her har vi i hvert fall en som har forehand. Ja, han har forehand. Kaster en 16 firebird. Jeg vet dessverre ikke hvilke run. Ja, det er hvilke dårlig. Hvilke årsgang, det beklager jeg. Men lander litt kortere enn jeg tror han... Ville han klarere ja. Heldigvis OB-øya da. Han gikk kanskje litt breit. Litt for breit. Men Peter her går og får den. Oi. Den var tidlig. Var veldig tidlig. Og finner aldri godt område igjen. Og da er den rett og slett OB. Ja. Har ser jo ut på kamera som han har en luke. Men han ser ikke helt ut som man ser de selv, så det er nok vanskelig der enn det ser herfra ut. Ja, det ser ut som at han sliter litt med å finne den beste løsningen. Men han har funnet linja sin nå. Ja. Og, ja, så vi ser han vil ikke ha noe med den putten å gjøre. Han går ikke for kurv på noen måte. Det gjelder bare å komme seg ut av en putt for bogey. Ja. Marius her. Gir det et run? Ja, han gjør det. Det er litt sånn bergrun. Høyt bergrun. Det gjør han mye av. Morten går for putten, men blir vel litt litt feig. Burde putten til Anders. Setter den litt lavt, men det er OB rett bak, så ikke den verste bommen det der. Nei. Hull 2 er en god burde å få. Men, ja, man kan lett bli litt passiv på putten her med så mye OB rundt, så ja. Forstår du. Peter her. Ja, fin putt. Midt i. Ja, viktig, viktig putt det der for å få selvfølgelig tilbake igjen. Kunne gått på en ordentlig smell her også. Ut fra våren da på første kastning. Ja. Tapp inn par på resten av gruppa. Ja. Hull 3, par 3, 88 meter. Et
et ganske greit kast for de som har en backhand. Men hvis du treffer tre og kicker utenfor fairway, da har du plutselig en vanskelig par. Birdien er, den er ikke så lett, men hvis du treffer linja di og kanskje får en god skip, så har du en grei putt. Det skal du ha. Godt sagt. Men som sagt, det er vanskelig å redde par hvis du går utenfor fairway. Det er veldig fairy. Eksakt linje du må treffe. Ja. Det er en heiser, men bommer den litt, så er det... Ja, da skriker det trøbbel. Så er det OB på høyre sida. Samme OB-en som det er på hull 2. Da skal du kikke ganske godt i høyre. Ja. Ja, men der for eksempel tror jeg er et godt stykke av OB-en fortsatt. Ja. Så godt stykke unna. Kanskje ikke unna. Han landet ikke i OB. Nei. Morten her. Firebird. Tidlig. Boom, som ofte skjer, altså. Ja. Ja, han landet litt tricky til deg. For venstre siden tidlig, da har du en vanskelig vinkel til kurv. Ja. Og når du da ikke har gått forbi svingen i tillegg, så har du plutselig et veldig vanskelig utgangspunkt. Ja. Marius her med forehand. Går litt høyt. Ja, får du ikke nok turn ut av den disken. Vanskelig å si hvordan han landet. Kan liksom ikke si om det ser ut som han landet bra eller ikke. Ja, nei, jeg tror han landet helt greit, men vi får se. Peter her med Turo, nye approach disken til Innova. Ja. Spennende disk det. Ser ut som han skal gå litt sånn skip shot-aktig. Han liner opp en heiser. Går litt høyt, kanskje. Ja, mye heist der og treffer hva er det, de stokkene? Ja. Står oppreist der. Se, Morten landet ikke så krise til som vi trodde. Nei, landet helt greit, faktisk. Hadde liksom sånn step out foran. Kommer seg i hvert fall så han har en par lykk. Ja, helt greit ut fra der han landet. Har en ganske lang putt, men Peter der, snudd capsen. Er det kanskje taktisk for å få litt mer sånn framdrift? Ja, ikke kanskje. På fronten av capsen til å bremse han. Ja, bra gutt. Bra run der, men ja. Sniker seg forbi kurva og har en liten putt i bakken der, faktisk. Ja. Anders her kommer seg greit bort. Har vel en liten tester igjen for parret. Dylan, han ser som putter, skal putte seg bort i kurv. Ja. Treffer dessverre et tre på høyre side der. Ja, griplocker den litt. Lang par save look. Gir nå et godt run. Morten her. The Firefly. Ja, sånn. Helt greit det der. Eller helt greit, han ville vel kanskje sett den, men ja. Det er ikke ura sin gang. Her har vi Anders. Ja, det var litt vrient kjetting der. Ja, litt venstre og litt hard. Og da dytter kurven ut. Peter her. Ja, den høyre putten sitter fortsatt litt i, hvis jeg kan kalle det. Har ikke helt funnet ut av den enda. Har snudd capsen igjen, kanskje det er nummer det. Kanskje det. Nærmer seg. Kommer nærmere, men Nærmere midten. Bør finne ut av det ganske fort. Ja, han det koster. Han har allerede tapt ganske mange kast til Anders. Og Morten for så vidt. Tap in Boger forresten. Hull 4, par 3, 93 meter, litt oppover, ganske dead straight. Her gjelder det egentlig å treffe gapet, og komme seg til kurv. Ja. Det er jo det man som oftest vil. Det gjør ikke noe å fade litt tidlig her, eller turn litt for mye, så lenge du kommer langt nok opp. Men ikke et veldig enkelt hull, veldig kult hull. Ja, du...
Det ligger helt greit hvis du fader litt på slutten av det kastet. Mm. Anders først. Glipp den ut tidlig. Ja. Kikker venstre i tillegg. Men ja, det kan være trøbbel. Det kan bli trøbbel, men... Morten der, ja, med en slitt dybel 3. Flipper akkurat litt for mye. Ja, litt mitt hørn her. Marius, ser vel ut som det vi har antatt hele runden til å være en 16 fiber? Ja, jeg vil tippe det er noe sånt. Ja. Det ser sånn ut på disken og på flighten, så da... Ja. Den kicka veldig langt ned. Ja, det var veldig langt, men det er kanskje såpass langt at han har noe. Det, ja, det var godt åpent på den høyre siden der. Ja, det er ikke sikkert det var så dumt. Nei. Peter her. Ser ut som en mid, kanskje en rock da. Ja. En rock vi antar. Det er ofte det når man er inne, hva? Mm. Akkurat litt mye. Nærmere bra. Ja, har ikke helt flyten med seg nå, Peter. Vi ser det på scorecard her at det er mye bogey. Mm. Anders her. Det ser ut som han har et greit gap, men griplocker den litt. Morten har vel også et gap ansikt shame på og utfører det ganske greit. Prikker det kastet der med en yeti av hjert. Det er vakkert å se på. Det er fint når man kan det. Ja, det er det. Peter, ser som han har en luke her. Kaster en forehand flex. Ja. Ser veldig fin ut. Ja. Legger seg til par der. Ja. En liten tester for han, sånn som han har puttet i dag, men... Ja. Litt kortere. Anders her. Kaster bare en, får den opp, tar en bogey. Fort vekk. Peter her, får par. Ja, god putt. Ja, god putt. Fint å få rundas første par etter en røff start. Ja, det er viktig. Kommer til noen birdie hills nå, som han... Har lyst til å utnytte, da er det godt med en par. Morten setter paren. Ja. Anders og Marius skal vel bare tappe inn sine. For da bogey og et par. Ja. Stemmer det. Hull 5. Par 3, 77 meter. Brå sving, er det ikke det, Mats? Det er en brå sving, det har du rett i. Forehand eller backhand? Det er litt sånn hipsomapp. Hipsomapp, ja. Det er vanskelig birdiehjul, men du føler at du bør ha birdier. Ja, man kan egentlig kaste noe ganske høyt og bare krasje inn i trærne og bladene over kurver, og så satse på det beste. Ja. Det er ikke noe sånn veldig tydelige gaps her, etter min mening. Nei, men... Gapsa er der da, de er det. De er det. Morten. Han går litt lang. Ja. Ganske vanlig feil å gå for langt her. Det er ikke noe kriseparre, skal være veldig greit i hvert fall. Ja. Marius, neste mann på 10. Det må jo være 16 Firebird. Det må jo det. Ja, jeg tror det må være det, ass. Ja. Håper det er det, ut fra at vi nå virkelig har antatt at det er det. Ja. Marius har jo ganske, han har jo et spesiell forehand-teknikk, men den er jo han, veldig fin. Ja, han er jo ekstremt bra forehand, og kommer seg her til rundt sirkel. Ja. Ikke på Circle's Edge. Circle Edge. Jep. Peter her, han viser oss backhand-linja, sikter høyt. Linje som jeg rett og slett ikke tenkte på da vi trente på den banen der, men... Ser noe etter, ja, det var jo en helt åpenbar linje. Ja. Peter her, kaster jo det kastet ganske perfekt. Det er vel et kast han har gjort 1000 ganger. Ja, det var nok deilig for han å få inn
det som mest sannsynlig blir en birdie. Nå skal jeg ikke... Ja. Han har ikke satt den i kurven da, men den lander ganske nærme kurven, så... Anders her. Kaster... putter. Sier noe vilt, kanskje en pure, siden det er latitude. Kanskje. Ja. Høyt. Skal bare krasje inn der. Treffer treet tidlig og... Ruller vel ganske greit. Ja, jeg ut tror... Ut i sirkel 2 et sted. Det var ikke noe kjempedårlig rolle i hvert fall, og... Ligger helt greit. Ja, Morten går for deg. Går bare litt forbi. Det gjør Anders også, han setter den. Veldig fin birdie putt. Deilig å få en sånn etter... Et par litt røffull. Ja, den er veldig digg. Marius her. Litt nærmere enn Anders. Akkurat kort på putten. Gode parputt da, Martin. Ja. Sikker. Samme er Marius, så... Får vel en kort birdieputt fra Peter her. Ja, han null problem. Ja, så det... Det er god birdie. God birdie. Deilig å få inn den. Hull 6, par 3, 76 meter. Et ganske straight og vanlig greit backhandkast. Du har det 1-3 i starten her, som kan være litt psykisk. Men ellers så skal det hullet her være en must have birdie. Ja, det er vel banens enkleste. Ja, spilte det kan stemme. Spilte jeg faktisk om det, så... Ja. Du, ja, musket birdie. Det er veldig. Peter her kaster ganske perfekt. Ja, det er vel sikkert en sånn Yeti vi har eller et eller annet sånt, eller et ja. Type. Så litt sånn ut på flighten. Anders her kaster, og en putter Anders lag, ser det ut som. Så lenge du treffer gapet, det første gapet her, så er det det viktigste. Vekk, da har du nesten uansett par. Ja. Det er ikke mye du kan gjøre galt på innspillet her, tror jeg. Nei. Det ser veldig bra ut. Fin liten turn og legger seg ganske likt som Pedersen. Ja. De to skal ha kort birdie putter. Morten med en Yeti aviar. Åh, oh, da var den litt til høyre, men... Liten grip lock. Detter ut greit der. Marius her... fort vekk en... Typ 4 speed, approach disc, kan du slag. Ja, det så sånn ut. Kaster... legger seg litt tidlig. Han ja, det var nok litt kortere enn det han hadde sett seg på, men... Ja. Her har vi Morten. Legger seg litt kort der. Han er en liten tester igjen. Med ja. Men han har puttet greit han, så... Ja, det skal være på annen måte for Morten der. Ja. Marius, litt kort igjen. Var det kort på forrige putt også? Ja, han var det. Sikker putt fra Morten. Det er deilig, de. Ikke gjør noe feil der, hvis man sier sånn. Ja, tommel opp til kamera der. Anders med birdie. Back to back birdie. Det er digg. Det kan... Det kan du skrive under på. Det kan du skrive på. Det smitter kanskje over til Peter også. Ja, det... Peter gjør da det samme, ja. Det er ikke dumt. Han... må ha noen birdie nå for å henge med. Marius skal bare tappe inn paret sitt. Snakke litt discgolf her. Ja, diskutere mens han tapper inn. Ja. Hull 7, par 434 meter. Et av de vanskeligste hullene. Har først denne lange, trange korridoren om igjennom. Før du så kommer ut til et åpent område. Med en mando. Som etterfølges av mye OB og en opphøyd kurv.
Ja. Jeg føler egentlig jeg forklarte det veldig bra. Ja, det var ganske spot on det. Tusen takk. Ja. Vanskelig hull. Treffer du første kastet, treffer du andre kastet og så opp i kurv, da har du fått deg en birdie. Og det vil du gjerne ha. Ja, det men blir den ofte, er vanskelig. Det blir ofte birdie når man har kastet tre kast på et par firehull. Ja, ja, det er godt sagt. Peter pure gapet her. Samme, samme rocken som har kastet på hull 4. Ja, den ligger ganske sweet spot. Ja, det. Der har du en heiser inn til kurv. Ja. Anders her. Er det en Culverin han kaster? Ja, det ser ut som en fairway driver av noen slag. Ja, jeg tror faktisk det var en Culverin altså. Så Du er ikke Ja, det er ikke du, dumt det. Du hater ikke de? Nei, det er fint. Mister veldig perfekt. Og kommer såpass langt frem at han kan vel kaste en forehand inn på green nå hvis han vil. Ja, det ser ut som at han kom ganske langt ned mot venstre også. Så da ser det greit ut. Ikke dumt. Her har vi Morten. Kaste midrange vil jeg tippe. Han har ikke helt funnet ut av drivinga enda. Nei. Har litt griplocks. Ja, han har griplocka både dette hullet og forrige. Så mens Marius, han pure det her. Ja, veldig pent. Tre veldig gode drives her. Morten her. Oi. Rett og slett en liten skjenk. Ja, ja de gjør det så bra som han kunne derfra. Det eneste han kunne gjort, han kunne ikke gått for noe mer der, nei. Morten. Peter her med en aviar, antar jeg. Ser veldig fint ut. Så når den bremser, så skal den ja, ja. Peter ligger an for en turkey. Ja. Marius her, vi får faktisk dagens første backhand. Ja. Det er gøy. Han har jo han har backhand, ganske bra backhand, for han gir seg for lite cred for den backhand der. Ja. Men, den er så skummel ut. Snyker seg inn. Akkurat av Woben. Akkurat gjennom busken her. Den hang lenge i Woben her, men den gjorde det. Anders her. Går faktisk foran, ja. Det skjønner jeg valget. Ja. Litt mye kraft. Ja, den legger seg før Woben den. Skal ha en birdie putt der. Morten spiller seg bare rolig inn med nyheter vi har. Og tar en bogey. Ja, det gjør han. Han sjekker litt i starten her, men Marius vil ikke ha noe. Har ikke noe birdie der. Legger seg bare opp, men det er fullt forståelig. Ja, det er en tøff putt. Anders. Litt høy høyre. Ja, den var ganske hard, rett og slett. Den bare det var no-go. Ja, det var no-go. Ja. Peter her. Ja, toucher chains på høyre siden, men fortsatt på de høyre bommene. Ja. Litt frem og tilbake på putteteknikk også, ser vi. Ja, han ligger faktisk lenger unna nå enn det gjør om på forrige putt, så ja. Ja, setter den. Ja. Solid putt. Det er god putte. Tappins for resten av gruppa. Ja, par på Anders og bogey på Morten. Og så er det vel en par på Marius også. Fin putte green her da. Det må jo kurva stå veldig kult til. Ja, det er veldig fin green. Hull 8, par 3, 100 meter. Spilles som kanskje 130 eller noe. Det er et godt stykke oppover her. Og så har du ja, det er en litt sånn flexlinje, skal jeg kalle det. Ja. Og så har vi en kurv som er som står veldig farlig til, kan vi si. Det er bratt ned på baksida, ja. Og litt langs ned på høyresida. Så putten her, den du må være sikker, ja. Hvis du skal over for den. Det bør man være. Peter her, hvis ikke jeg husker helt feil, så tror jeg er en slitt fiber. Ja, det er ikke dumt det. Nei. Det så lenge det er det som får deg opp til kurv, så er ingenting dumt egentlig. Da kan du kaste hva du vil. Ja, da kan du kaste hva du vil.
Peter. Det ser ut som en slitt fiber det der. Ja, veldig pent. Ligger på en burpit hvis han velger å runne den. Ja. Det er mulighet for det. Det er en mulighet, men den er rimelig skummel, for det er... Ja, det er fare rett bak, ja. Som sagt. Putten blir liksom bare mye skummelere når det er noe bak. Ja, du kan, det er... Du kan ligge på 7 meter og fortsatt ha en skummel putt. Anders her. Går vel... Ja, går ned på bak den skråningen, ja, som vi snakket om. Ja. Det kan være trøbbel. Marius her kaster jo forehand oppover her. Kamera viser liksom ikke hvor mye oppover det er her, men det er nok oppover. Ja, det var rimelig bratt oppover her, så... Morten kaster slitt T-ball 3. Vil vel ha den her til å tørne ganske godt, tror jeg. Ja. Ganske mye futt i armen til Morten også. Ja, det er trykk i armen, det er sant det. Ja. Og den må bremse. Ja, hvis den la seg, så er det veldig bra. Ja. Ja, her skinkesituasjon. Ser ikke veldig enkelt ut herfra. Ja, nei, det ser tøft ut. Han får bli bogey, men kommer seg... Oi, oi, oi! Takk, har det birdie run, det da? Ja, hun kan ha bogey han, det var rett på birdie det. Ja, det tenkte helt motsatt da, vi tenkte, men... går jo nesten i her. Legger seg til en grei par. Føler han fikk nesten maks ut av det leiet. Han gjorde det. Best hadde vært hvis den gikk i. Marius skal vel bare putte seg opp. Eller, ja, gir et lite run der. Han gjør faktisk det, men det er en berg, så den dropper fort og legger seg. Han ville prøvd å legge seg bak kurv hvis han ikke måtte. Nei. Åh, snikker seg i for Morten. Veldig god birdie. Ja, meget bra. Morten. Peter også har en birdie putt. Ja, han liner opp for å gå for den her. Hatt litt problemer med putten i dag, men... Oi. Finner ikke helt ut av det. Det nei, han er ikke det. Han sitter nok i hodet akkurat nå. Han angrer med en gang. Ja. Jeg gir det et godt run her da. Veldig godt forsøk opp igjen. Ja. Men det blir dessverre en bogey. Han straffes dessverre for å gå for putten. Må vel gi shata til Morten nå med dagens eneste birdie i åpenklassen. Ja. Det er veldig bra, men det sier litt om hvor vanskelig hullet er da. Ja, det hullet her er veldig vanskelig. Tap in der fra Marius. På vei inn til hull 9. Par 3, 88 meter. Mando veldig tidlig her. Det hullet her er mye nedover. Her... vil du egentlig gjerne komme så langt ned som mulig. Det er ikke noe belang eller noe sånt å snakke om, så her kan du fint gå litt langt, det er ikke farlig. Det viktigste er bare å treffe første gap og ikke kikke tidlig til enten venstre eller høyre. Det snakker av erfaring. Gjør det, ja. Du vil ikke ligge der. Ja. Ender ofte opp i parer da. Det skal sies for at Lidkarl skal klare noen bøller. Morten går rimelig tight på høyre siden der. Men, henger litt igjen den der høyre driving hans. Ja, han gjør det. Men, får mye flight ut av den der. Ja, ganske heldig. Anders? Den er tight på venstre siden. Den var tight, ja. Men det ser ikke ut som han får den til å tørne nok og kicker venstre til slutt. Ja. Den skal ligge helt greit for par den der. Ja. Marius her. Med forehand. Ja, ser som putter. Kanskje flipper den opp litt. Glider nedover. Og slipper den på ganske mye heiser. Litt for mye, rett og slett. Ja. Men skal ha en greit innspill for par. Peter her. Det er vel den samme disken som har kastet på hull 6, tror jeg. Yeti eller en Yeti vi har, eller en Classic vi har. Ja, det er vel noe, en disk. Noe i den duren. Ja. Den ser veldig bra ut. Ah, jeg trodde den skulle holde der, faktisk. Ja, så ut som den skulle holde turnen litt mer, men... da hadde det vært en ace run. Ja, det hadde det, men den lander jo ikke dårlig, den der. Nei, den ligger til en putt utenfor sirkelen, cirka. Morten her legger seg bare ned for en
par. Ja, det er ikke noe mer å gjøre egentlig. Ganske normalt. Anders er går vel, liner opp en putt der. Ser litt sånn ja. ut, det er ikke noe layup der. Nei, ja, det ser ut som han kan gå for den. Ja. Får litt mye turn og det er greit par. Ja. Ikke noen krise det der. Nei. Peter her er på en liten straddle putt. Ja. Funka nesten. Ja, det var et godt forsøk. Ja. Har par lukken her. Setter en veldig fint. Ja, kontant har gått. Det er vel tap in par på resten av gruppa. Ja, det er rett og slett en betong vi ser her. Det er en betong, ja. Det er god uttrykk i betong. Ja. Så det ble, par her også, som ja. Sagt. Jeg spiller mye på bardur der. Ja, det gjør det. Det var rett og slett frontline, det. Her ser vi resultatene. Ser Mathias Karlsson og Olav André Brekke har spilt seg opp. Ja, det har vært litt opp og ned her på mange navn. Og så ser vi Aksel Korneliusen. Han er jo, ligger veldig godt an i sammendraget. I Norgescupen, ja. Så det er jo bra for han. Viktig at han kommer seg oppover. Ellers så har jo... ja, det har jo ikke vært sånn kjempebra spill, men satser på mer birdies på back nine. Du har sett på fronten her, Shaden Open, presented by Clash Disc. Ja, og det er bare... så hadde jeg sett på back nine da. Ja, den kommer på Borgways en eller annen gang, vet du. Ja, lik, abonner. Og kommenter, og del. Og så snakkes vi i neste video. Det gjør vi. Ha det. Ha det bra.